den. Har du ikke den ene rass i det holder der? Det smelter noe jævlig. Du gjør det? Holder den inne? Nei, bare trykker jeg. Er vi klare? Kjør på. Ikke si det til Roar. Det er publikummere, vet du. Her har vi publikummere. Det er fredags avslutning her på